Her tar de jula på alvor. Dette må være det flotteste julahuset i Haugesund. Jeg håper han Lars er klar med sikringene her nå. Lars, nå må du skru på! Det ordner vi, vet du. Der kommer han. Her har vi lysmesteren. Se det greiene her. Jeg kan ikke tenke meg at det er noen i Haugesund som har noe lignende dette her. Det tar jo helt av dette. Har du alltid holdt på sånn som dette her, Lars? Jeg har holdt på nå i 3-4 år, men det eter jo på seg dette greiene her. Er du ikke en busk som ikke har lys her? Nei, da, men nå er det lys, så det må jo være mørkt, skal det vise. Så det neste er det å fylle det treet skikkelig opp. Skal fylle det opp? Ja, vi fyller det skikkelig opp. Stjerner i toppen nå? Ja, nei, ikke stjerner, men... Hva fikk jeg bort her? Er det jo alt utnyttet, og skøyteledninger og styre i valg? Ja, visst, det er 27 skøyteledninger. Men nå har jeg lagt skikkelig, hatt lettere, jeg har lagt skikkelig med kurser rundt og så ordentlig gjort det. Hva sier kona til dette? Ja, hun liker det, men hun var inne, hun vet, hun har jo 200-300 nisser inne. Så det... Ja. Så hun er ikke bedre hun enn deg? Hun er ikke bedre, hun liker dette. Hva sier folk? Kjører de ekstra for å se på dette galskapet, eller? Ja, de gjør det masse med folk oppi, det er biler oppi nå her, vet du. Men de vil ikke tenne det nå. Så det så han til med han sentrumslederen, han Odd Fossan Våge, ja. Han skrev, så jeg, at kongen har tent lyset. Ja, han er fin, vet du. Ja, du, Rima, du må bare se hvordan dette her ser ut på kveldstid. Kveldstid. Nå er det jo ingenting å se. Ja. Men jeg fikk jo datteren til å filme litt. Ja, Tove, hun står på, vet du. Ja, se her nå. He's singing a song as we go along, walking in a winter wonderland. Well, in the meadow we can build a snowman and pretend that he is possum brown. He'll say, are you married? We'll say, no, man. But you can do the job when you're in town. Det er jo helt utrolig. Det er jo ikke løye at folk kommer langveis fra for å se på dette. Nei, vet du, unge folk i dag gidder ikke dette her, vet du. Det er sånne gamlinger som oss. Ja. Her må vi holde tung og bent i munnen, så vi ikke snuffler i skøyteledningene her. HMS'en er på topp. Det er skjult i mørk nå. Ja. Hva sier barnebarn og sånt? De må jo elske dette. Ja, det er helt eventyrligt. Det er ikke jul for de verden hos meg, sier de. Så det jo da, det er mye boksene. Til og med foreninger kommer ekstra her. De parkerer bort en skattkjær, og så kommer det her, så du filmer, og så det er kjekt da. Jo da, det uldrer folk. Og for å komme i den rette julastemningen nå, altså, så er det dette som må tilfølge du? Ja, i fjor var jeg jo litt galen, var jeg, for i går hadde julemusikk på. Jeg stod ned ute der og kjørte glade jul, og ja, så det var litt morsomt. Du ville vise meg noen her inne, sa du, Lars. De to siste årene har jeg hatt voldsomme problemer med at sikringen har alt går. Men så snakket jeg med elektriker, han sa det at du må kjøpe en skilletrafo, sa han. Skilletrafo? Ja, så det fikk jeg kjøpt på nettet. Ja, skillen... Ja, skill ut overledning, kan du si. Så jeg har hatt elektriker, jeg har gjort skikkelig opplegg her, kan du si. Med, så han er på 2,5 tusen, denne eller sånn, 2,000, ja. Så nå kan det regne og tårne så mye du vil? Ja, så skjer ingenting. Så denne tar seg bare av julelyset den nå? Ja, det er kun julelyset. Så han stopper alt overledning og alt. Det er helt fantastisk. Han må jo være ja, 60 kilo denne. Det er ene kobber, vet du. Han er sikkert 50-60 kilo. Du klarer ikke å le han. For det er jo det jeg lurer på. Hvor mye strøm bruker du? Har du koblet deg direkte på bekken her ute med drivhjul, eller? Ikke mye strøm, du kan si. Regningen er på cirka 1000 lapp ekstra. Og det er det verdt? Det er det verdt. Så var det som han sa, det var i går kveld, en som ropte meg, at dette burde jo Haugaland Kraft sponset deg med, sa de. Ja! Er det lyskaster du har opp mot huset her for å få enda mer drive i det? Det er en laser, så nå selger det alle veier. Han lager stjerneglitter på hele veggen, kan du si. Pluss jeg har montert en midt i hagen der. Og det er noe, ser jeg. Så går opp der. Og undergangen, stjerneglitter hele undergangen. Du må være såpass. Ja, vi er jo gutt. Ja, har du liksom utvia arealet her da? Jeg begynte jo med dette her nede inne her. Og det synes folk var fantastisk, vet du, men så åt det på seg. Men hvor skal dette stoppe? Du må jo... Ja, hun finner på noe nytt hele tiden også, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Skylder det på kornet du hele tiden? Men nå er det ikke mer stikkontakt, altså nå er det... Nei, det er jo denne hekken her er jo bart. Det blir neste prosjekt. Ja. Jeg får se hva jeg finner på der.
Så, men strømmen er ikke helt greit nok, men du skal ha stikkontakt etter alt dette her. Vet du. Men du, det er 13. november i dag, halvannen måned til jul. Det er ikke tidlig dette, da? Jo, det er tidlig, men folk vil ikke tenne det nå, så jeg vet ikke. I går kveld til og med, det var en dame som ropte at du gjør meg så glad, sa hun. Tenn lys og ikke bry deg hva folk sier, sa hun. Mange sier, men det er jo for tidlig. Men jeg sier bare at jeg liker å ha det på også. Det er prøveprosjekt, egentlig, forstår du? Jeg har det på litt grann, jeg har lov til det. To face unafraid of the plans that we made, walking in the winter wonderland.